Hei, i dag vi nok en gang på Forte, Sandvika. Og i dag har vi to EMA-mottak her, og har invitert til en liten romjulsfest. Det har vi gjort litt fordi at det mye uro blant enslige mindreårige nå. Etter store deportasjonen PU hadde 15. november, så har det vært veldig mye uro. Mange gutter har rømt, de sover ikke, de spiser ikke. Juleferien blir veldig lang for dem nå, så vi bestemte oss for å samle to av mottakene her i dag. For litt hygge og mat, og vikingene er her og skal leke litt med dem, og så skal de gjøre noe til i morgen. Så det blir et lite avbrak i hverdagen. Da var armene nærmere. Ja, se, ser du sånn? Og så De fleste tenker jo på vikinger utelukkende som plyndrere og røvere, eventuelt krigere. Og det er jo ikke helt feil heller. Men sånn som vi gjør det, for eksempel når vi har en gruppe med utlendinger som kommer, så formidler jo vi gamle skandinaviske idretter og leker. Og det som er veldig morsomt med det, det er at mange som kommer fra andre steder i verden, de har jo leker som ligner noen leker kjenner man igjen. Så vi lærer jo også, altså vi lærer en del nye leker, men vi lærer også at den leker vi har hatt her i verden gjennom alle år. Vi har faktisk utbredt gjennom hele verden. Mas tu calendar, mas tu calendar, mas tu calendar.